Da skal vi prøve oss på et litt bildebrev fra nettbrettkonferansen som vi var på i Sandefjord, som var arrangert av Arena IKT. Der fikk vi høre om to iPad-prosjekter. Gjennestad videregående skole, de hadde kjørt et prosjekt der de ga iPad til alle lærerne og alle elevene nå fra i høst 2011. Elevene var representert og la fram hva de syntes var bra med iPaden, og de var stort sett veldig positive, uten at vi kanskje fikk se de helt gode eksempler på hvorfor de mente det var så positivt da. Det tok for seg blant annet dette med at en kunne lage en framføring ved et verktøy som heter Keynote, tilsvarer PowerPoint, og det ble mye tryggere når de kunne framføre det ved hjelp av iPaden koblet mot videokanalen, hevder de. Det var ganske artig å høre på IKT-ansvarlig hva synspunkt han hadde på bruk av iPad, og han var litt mer reflektert når han så store forskjeller på det her med drifting. Altså, jeg hadde kjøpt inn 300 iPader, og det var kanskje en av de som hadde gått sund sånn teknisk. En del av de hadde blitt knuste da, fordi at spesielt de på bygg og anlegg hadde mistet de ned ganske ofte. Lærerne var også veldig positive til bruk av iPaden. Det var en lærerinne som hadde tatt i bruk et eget verktøy der hun i grunn lagde sine egne lærebøker, hevda hun da. Jeg så dette, på dette som litt mer som et presentasjonsverktøy da, der hun kunne lage innleveringer. Men det så noe ganske sprekt ut da, men litt arbeidskrevende, kanskje. IKT-ansvarlig var også inne på noen utfordringer som jeg hadde hatt da. Det var blant annet på at iPaden den krever mye av det trådløse nettet. De hadde måttet kjøpe nye sendere, og hadde fått litt hjelp av Berit og Dagmar, og hadde ødelagt litt utstyr for dem, så de fikk nytte. De hadde også noen få egne datarom som da ble brukt, kanskje spesielt i noen av økonomifaget, og jeg tror det ville fått det vanskelig hvis de ikke hadde de datarommene tilgjengelige. Da. Eksamen hadde de ikke gjennomført enda, men de hadde jo gjort seg noen tanker og trodde at de skulle få til tilfredsstillende løsninger. Det er en egen blogg som dere kan lese om, som heter iPad-gjennestad-blogspot.com. På Sandefjord videregående, der hadde jeg kjørt et prosjekt på at en service- og samferdselklasse fikk seg en iPad. Elevene og lærerne der også var veldig positive. De syntes det var kjekt å få iPad, for det var en variasjon fra PC-en. Plutselig var det kjekkere å lage PowerPointer i Keynote, og det drev med enkel filmredigering på iPaden, og jeg følte at dette gjorde hverdagen kjekkere i alle fall. De hadde også jobbet litt med en del av forlagene, og fikk da PDF-utgave av lærebøkene inn på iPaden, så de hadde fått testet ut litt hvordan det var å ha boka tilgjengelig på brettet. Det var også en kar som kom fra noe som han kalte for RIKT, Ressurssenter for IKT, og hadde da et foredrag om, han snakket egentlig mest om hvordan han selv brukte iPaden, og for han var det fantastisk å kunne ta med seg iPaden på seglbåten og ha heimekontor der via iPaden. Han var veldig trygg på iPaden, den virket alltid, så han kom der og koblet seg opp og var på lufta da etter et minutt, og poengterte voldsomt dette med stabiliteten til iPaden og lite tekniske problem.
For det ble litt sånn halleluja-stemning nærmest da, at iPaden den ville forandre hele samfunnet vårt, og bare vi hadde en iPad så ville alt gå veldig bra. Det som var greit med konferansen var jo da at vi som var der begynte å reflektere litt grann. Vi fikk kanskje ikke se så veldig mange gode apper som kunne være læringsfremgjende. Altså, de har en Office-pakkeutgave som inneholder 3 apper. Da har du Keynote for PowerPoint, og du har Pages for Word, og du har Numbers for Excel, da. Safari for å komme seg på nett. Vi diskuterte da litt oss imellom, er det noe den her iPaden kan gjøre som PC-en ikke kan? Kanskje er det ikke det. Vi har dette her med stabilitet, rask oppstartstid og tilgjengelighet, grei å ta med seg. Det kan vel også PC-en etter hvert bli. Noen var inne på, kan det være at nå når iPaden er så populær at vi blir litt lettlurte? Er kanskje iPaden et dårligere verktøy enn PC-en? Ganske interessante spørsmål som en kan stille seg fremover. Det var også kjekt at jeg hadde invitert bibliotekaren fra Sandefjord VGS. Hadde et reflektert foredrag om hvordan hun hadde opplevd at en av klassene deres fikk da bøkene som PDF-file til brettere. Forlagene er stort sett positive til å teste ut dette nå med å dele ut PDF-utgavene. Vi fokuserte litt på det her med alle motstanderne av digitale lærebøker bruker jo argument med å lese på skjerm da. Nå er jo skjermkvaliteten på både flatskjermer og brett og vesentlig bedre enn den var på disse gamle lysrørskjermene våre. Milderørskjermene heter det kanskje. Men det er vel ikke noe forskning som kan si at det er bedre å lese på bretta i hvert fall. Og, ja. Det er vel kanskje en enighet om at den gode gamle papirboka er greiest når det gjelder å sitte og lese da. Det som også blir spennende dersom en går over på digitale lærebøker, det er jo det her med kostnader for bøkene. Hvem eier boka? Nå kan jo, når jeg får de digitale utgavene, så kan jo eleven ha med seg VG1 og VG2 boka i norsk på brettet når den er oppe til eksamen i VG3. Skal en eie boka når den er ferdig på skolen? Skal en kunne bruke yrkesfagbøkene i lærlingperioden? Her åpner det seg en del spennende muligheter da. Dette er ting som kanskje ikke er helt avklart med forlagene enda. Det bibliotekaren også poengterte, det var det her med hvordan laster elevene ned bøkene på iPaden. Sandefjord videregående skole var en skole med 2000 elever, og når alle de 2000 elevene skulle begynne å laste ned 10-15 bøker hvert år, så måtte det være enkle rutiner på dette som ikke tok for lang tid. I den sammenhengen fikk vi da se ulike apper, ulike firmaer som presenterte seg og fortalte hvordan de tenkte når det gjaldt å få overført digitale bøker til brettere. App Store, så det er Apple sin nettbutikk, de krever jo 30% provisjon, så det vil jo bli en dyr løsning. Brettboka var en norsk app som da ville fokusere på enkel nedlasting av lærebøker for skolen. Kun lærebøker for skolen, og mente de hadde gode rutiner som sikret plagiering. Bøker var koblet mot en e-postadresse, og en kunne også stille inn på hvor mange år skulle boka være tilgjengelig før den ble slettet av seg selv. Spennende prosjekt. E-bok Norden var en
større forhandler som ville forhandle eller formidle både lærebøker og annen litteratur. Og de var vel kommet ganske langt i hvordan en da kan distribuere bøkene på en grei måte, og i alle fall redusere plageringen, var de opptatt av. Det var mange av lærebokforlagene som presenterte hvordan de tenkte framover med digitale lærebøker. Gyldendal var nok de som imponerte oss mest med smartbok.no-konseptet sitt. I de fleste fag for videregående har de da digital utgave av boka. Du kan også laste den ned som en offline utgave og sitte på bussen og lese i boka via brettet. Det som imponerte oss, det var at de hadde liksom samlet alle ressursene inn i boka. Altså du kunne klikke på et bilde for å få litt mer bakgrunnsdata om for eksempel statistiske målinger. Du kunne få film, musikk til emnet. Og det var veldig komplett da. Aschehoug var ikke kommet så langt. De hadde jobbet litt med å designe om naturfagboka, sånn at den passte for iPad-formatet. Fagbokforlaget hadde stort sett bare det samarbeidet som de har hatt med NDLA, der de har egentlig bare gitt NDLA PDF-utgaver av boka for service og samferdsle. Samlaget hadde gått om App Store og lastet opp. Det hevde 18 utgaver lå der nå, så en kunne laste ned gratis nå for å teste ut. Så da ville en altså kunne få 18 lærebøker gratis på iPaden nå for å teste ut. En kunne også sende bestillinger, så skulle de legge ut rubbel og bit, forstod vi det nesten sånn i en periode da. Jeg fant bare en 3-4 av dem på App Store foreløpig, men det kan hende det blir mer der. Da vi måtte haste av gårde for å rekke flyet hengen, så har det vært en diskusjon på slutten der om forlaget var interessert i å inngå en avtale med den norske appen da, for nedlasting av bøker, som heter Brettboka. Hva de konkluderte med der, det vet jeg ikke vi. Appen så spennende og grei ut, men jeg hadde sånn lite inntrykk av at forlaget de ville like vel gjøre dette her på sin måte. De ville styre med alt dette her da. Ja, det var en kort oppsummering av konferansen. Kollegaen min, Tor Egil Furevik-Strand, han vil også skrive litt mer om det vi fikk se av Microsoft. Microsoft er jo på gang det også, det kommer bredt. Det blir veldig, veldig spennende å se hva jeg kan få til på den fronten også. Men det tar Tor Egil i en kanskje litt mer offline utgave enn dette bildebrevet her da. Takk!